Johans kvöld 1991 fóru furs utrættafolk vi Atlantic Airways til Mariehamn og Arlandi. Dagen åren langsta dag var annor furs færin somulai vi Atlantic. De skulle öll røyna seg i ödjalaga kappingnun som voru fyrirskipavar fyrir fjóru fyr og hesa fyrna á Arlandi. Tja summun taktist det heldur tungt at sia farvel til førjar som just hesa dagar upplevde näka du fakrasta sommarväkre vid näkran du hava sett. Men de skulle skjøtt glömma ta goa väkre heima i Faroes, tui i Mariehamn var allt sett upp på stas till Adjalaitsnar. Och så kommer vi till föriska lie som kommer gängande in á stadion i Mariehamn. Fremst gånger flaggbäraren Jan Hense, så är USF-forsiden Heien Mortensen, och så trutjar fittar smartjenter i förskum Bona, till Svanna, Banka Birgitta och Ona Cecilia. Føriska fotbollslandslige heio i innleiande umfæren og vunne boar sina fyrste dister, 3-0 mot i Hettlande og 3-2 mot i Grønlande. Spurningren var så om vi reisende klara av ta sama og mot Jersey ut i 3 distermin. Til 1-0 tar vi kom inn her og til mål som Kari Reinheim fikk vi hjelp fra en verjelagare til Jersey som skalla i bolten sørsta tegnende målen. Legg nå mest til Ara Thomasen her framme i bojlaten vid nummer 4 Richnon. Han fær en lenge alvering fra Jan Dam og han veler at høgga til lengt utifra og boltren fer fram vid handar i stønskene og nede til 2-0. Føringane spalte sera godt vi fyrra halvleik i hesson disten, men vi myntest jo eisne at der hadde spalt mot Grønland i dagen 4 og spalt som veringsmester i fyrra halvleik var framan fyrir 3-0 fyrir sjuan i messa aftagald i settna halvleik og grønlandingar mundu kom upp av jaunleik 3-3. Det hednaist ikkje Jersey at byta fra seg i fyrsta omfære. Der prøva av nekra ferina, men verjan sjåføren stod seg ratteliga vel. Det Peder Amon som sparkar bolten fram til Kara og så var han sparkar over ut. Men det som manna lie til Jersey med landa flere skåtar som har vært aktiver i skotskom fotboll til fyrr. Her det Kari Reinheim som fer ved bolten. Røyner Leitjan fram etter og Jersey brottstein til missetnarstronen. Stegen 4 det Jersey som røyner at bytja et allob opp. Det går strilt i tjadamn å släppa fram av vøtlen. Så en alvering fram etter i vinstre søye, Kari for etter honom, fer ikke endre honom, så släppa der helt om han mot brottsteinen tjokken. Og så brukar Kari kreftene som man vil først kjer. Helden Egfeldt domaren og dømmer fruspark til Jersey. Kari var kommet vi på albo fra Jan Alla Müller, og han stod seg helt vel i distlun og Arlandi. Men her altså fruspark til Jersey. Og det enda bare vi at Kari sparkar bolten borster og han fyrer ut til fyrst innkast. Tilbært stått tog fra Lim, så gjerne Ari Thomasen over lagt for å gjøre 8-2-0. Og til reisen i han som skal kaste inn. Jens-Erik Rasmussen, vi høtte noen nye namina vinnen. Jersey kommer i middelnatter. Så får føringar etter en foto, han får så endelig fædra bolten til Tåte som fyrir vinnen. Sender bolten ut etter i høyre søy, her Magne Janskår færan. Magne spiller så gjennom bolten stått fram etter til Jan, og Jan fyrir så inn i brottstein, og alvare så til Jens-Erik Rasmussen som vil pura leiser og smekka til. För i öppna målet och så 3-0 till Faroes. Ett sera välspalt och gott mål som Magne Jan Dam och Jens-Erik här står vid 4. Det var mål nummer 4 som Jens-Erik skorade i kapphuset. Men det skulle ikke vise seg å gjenga så avallmyndelig latt at vinne hendan disten som flere kanskje huksa av og ta vi Faroes nu være 8-3-0. Først remote skulle det vise seg at
trauma fra Disney mot Grönland skulle vende atter. Og det var det ikke sjukrulig landet for en Jersey kom at rojater. Her vil det bruksla for fryspartje i mot Faroes. Og fryspartje naga lengt inn i føreske halvene. Og til sparska der så her, og verjan ikke okkom fer ikke bolten rettelig borster, og så sparskar jeg med og regar han ikke, verjan fer han framvis ikke borster, og så kommer Allan Grey til, og da han fer henne sårene for regjering, så velger han at smekka til, og bolten fyrir mal, og det verir 3-1 til førje. Og det ble eisne halvleikstøvan. Malet som Jersey fikk eisne meira sprell og i et hele, og føringene rønte så eisne svær atter. Her det Kari Reinheim, som i stedet for å kjøte over det kalde høyre beinet, og legger han til vinstra beinet og smekker til, men hesa ferierna beint og pum. Så skulle vi atter søtja Jersey og alloppe, men hesa ferierna etnasta Jakob Mikkelsen og Malnon at bjerka atsøktene. Her Jan Dam. Kaller bolten fram av mina, men Jersey menner få bolten av okkara. Så det atter igjen at detta fer så elvera, så neste med at detta tjokum, spela bolten ut atter i høyre bord, sparska han igjen av mina, og så verer han Jersey-leikare pura fruer til Sami Grey. Han lytter bolten og pum malmannen tjokum og i nete, og så 2-3 umiddelen Førjar og Jersey. Spurningen var så klara i føreska lie at svære atter til truste som Jersey hei lagt av til. Her fer verjan tjokkum bolten borster. Jens Erik Rasmussen fer ved bolten. Setter fera. Nærmast vid turbo fer om han måtte 16 meter til Jersey. Så bjør han av elvera til Magna. Magna ut til Jens Erik. Og i somme løte som Magna kommer inn og brottstegn for felter, dømt for brottspark. Jan Dam setter og skjøta, han smekka til. Trygt og sikkert fram vid vinstre stång, og hovast Malmö og leip i samme retning, så slapp han ikke til bolten. Og så var jeg Førjar av 8-4-2. Men alla suger var ikke syftar inn. Jersey sverra i atter stått 18 år, og minka jo Malmönen til 4-3. Ta søtte føringar takk fyrir, nu kan det være no mykje, og så visste det fralukt avloppsspill. Middeland i hesten avloppen, her samanspill med Jens Erik og Kara, enda vi en stor malmøvlega, men kalda høyre beinet til Kara ville ikke sparska hendan deg. Så det Jens Erik og Jakob Søymen som viser seg kynster. Ari spiller så gjennom bolten fram til Jens Erik, slipper i midtelen, og fram vi flere verjeleikaren, elver til Magna, for han så igjen i atter. Og så etnast av malmannen i øverste løt i at Aurekvan, så bolten vil sparka over i synet. Vi så så Magna spelar til Kara, Hicks og Jens Erik, for fram vi en manne, og så smekkar han til, og bolten for i nete. Distrin avgjørter, Førjar framan for 5-3. Vi kanskje tog bästa distnen som var spalter under allare av Jalaika kapelisten. Og Jens Erik Rasmussen var nu toppskorare vid 5 målen. Førjar hei nu vunnet allar sina dister i innleiande omfärden og var nu klare til finalen av Modi Innes Mann som skulle spelas til leier der.